Leksjon 1, tidens gang. Det virker som en fryktelig lang tid å leve, ikke sant? Ja, virkelig. Et helt århundre er en ganske lang tid. Tenk deg å oppleve så mange forandringer og hendelser. Det hadde vært fascinerende å se samfunnets utvikling på nært hold. Absolutt. Tenk på all teknologien som har dukket opp. Fra hester til biler, og nå til elbiler. Ja. Og hva med kommunikasjon? Vi gikk fra brev til direktemeldinger. Det er bemerkelsesverdig. Hvordan tror du folks perspektiver har endret seg? De må ha sett verden forandre seg bemerkelsesverdig i løpet av tiårene. De kan faktisk ha opplevd både glede og motgang. Historien lærer oss motstandskraft, ikke sant? Helt sant. Hver generasjon står overfor sine unike utfordringer. Og likevel fortsetter menneskeheten å tilpasse seg og blomstre. Det er noe å sette pris på. Tid former oss virkelig. Hvis du kunne leve i et hvilket som helst århundre, hvilket ville du valgt? Jeg tror jeg ville valgt 1920-tallet for musikken og moten. Et utmerket valg. Jazzmusikk ville vært spennende å oppleve livet. Hva med deg? Hvilken periode fascinerer deg mest? Jeg ville kanskje valgt renessansen. Kunsten og innovasjonen var spektakulær. Kan du tenke deg å møte kunstnere som Leonardo da Vinci? Det hadde vært utrolig. En hyllest til fortiden. Leksjon 2, organisering for suksess. Jeg tror vi bør begynne med å rydde rommet for alle unødvendige ting. Ja, det er en flott idé. Det vil gjøre organiseringen mye enklere. Nettopp. Vi kan fokusere på det vi virkelig trenger til arrangementet. La oss ta fatt på dette hjørnet først. Det virker som det mest rotete. Enig. Jeg ser stoler som ikke engang trengs her. Jeg skal hjelpe deg med å flytte dem. Vi kan skape mer plass. Takk. Når vi har ryddet dem, kan vi organisere utstyret effektivt. Ja. Har du en plan for hvordan vi vil legge det opp? Jeg tenkte vi kunne sette stolene i rekker for bedre synlighet. Det høres perfekt ut. En tydelig layout vil holde alle engasjerte. Nettopp. Det hjelper også med flyten på arrangementet. Jeg har lagt merke til at velorganiserte rom fremmer bedre energi. Veldig sant. Det viser respekt for deltakernes tid og oppmerksomhet. I tillegg gir det et mer profesjonelt inntrykk totalt sett. Og hvem setter ikke pris på et ryddig miljø? Ingen, tror jeg. La oss holde denne organisasjonsånden ved like. Ja. Det føles tilfredsstillende å se alt på plass. Jeg er enig. Hva med at vi tar en rask pause når vi er ferdige? En pause høres utmerket ut. Kanskje med litt snacks? Nå snakker du mitt språk. La oss skynde oss da. Her er det effektiv organisering og herlige belønninger etterpå.
Leksjon 3. Forberedelse til en tur. Jeg har pakket ut klærne og toalettsakene mine. Husker du å ta med romreservasjonen? Ja, jeg passet på å skrive den ut før vi dro. Perfekt. Det er alltid lurt å ha et eksemplar for hånd. Jeg er enig. Sist gang glemte jeg det, og det var ganske stressende. Det hørtes ut som en lærdom. Det er fint å være organisert denne gangen. Absolutt. Har du sjekket om alle klærne dine er i orden? Det har jeg. Jeg har pakket til diverse anledninger, man vet aldri hva som kan skje. Smart tenkt. Jeg håper du inkluderte noe formelt i tilfelle. Det gjorde jeg. En fin skjorte og bukser burde gjøre susen. Utmerket. Hva med toalettsakene dine? Jeg pakket tannbørsten, tannkremen og alt det viktigste. Bra. Jeg kan ikke forestille meg å glemme tannbørsten min. Det ville vært en katastrofe. Det ville det sannelig. En tur uten munnhygiene er rett og slett feil. Nettopp. Jeg tok også med meg ansiktsvask og fuktighetskrem. Det er viktig å holde huden frisk, spesielt når man reiser. Ja. Med all reisingen har huden min en tendens til å bli tørr. Derfor må vi også holde oss hydrerte. Absolutt. Vann er vår beste venn på denne turen. Her venter et godt forberedt eventyr. Leksjon 4. Foreldrerollen og media. Det er interessant hvordan media påvirker barns oppfatninger i det virkelige liv. Ja, det er sant. Mange hevder at foreldre kan forhindre at barna deres ser på upassende innhold. De har absolutt en viktig rolle i å veilede barnas forbruk. Hvilke strategier tror du foreldre kan bruke? Det kan være nyttig å sette tidlige retningslinjer for visning. Åpne diskusjoner om innhold er avgjørende. Jeg er enig. Å oppmuntre barn til å stille spørsmål kan fremme kritisk tenkning. Nettopp. Det er ofte ikke nok å bare si nei. Det er viktig at barn forstår årsakene bak restriksjonene. Denne tilnærmingen fremmer tillit og åpenhet mellom foreldre og barn. I tillegg lærer det barn å ta informerte beslutninger etter hvert som de vokser opp. Absolutt. Mediekompetanse er en viktig ferdighet i dagens digitale tidsalder. Har du sett noen effektive foreldreprogrammer som tar for seg dette problemet? Ja. Noen programmer tilbyr workshops som gir foreldre verktøy for å håndtere medier. Disse workshopene kan være så nyttige. Gjensidig læring fører ofte til bedre resultater. Og la oss ikke glemme å gå foran med et godt eksempel. Riktig. Hvis foreldre er gode eksempler på sunne medievaner, er det sannsynlig at barn vil følge dem. Noen spesielle strategier du planlegger å bruke i din fremtidige foreldrerollen? Jeg vil definitivt lage en familieplan for media, der jeg balanserer skjermtid med utendørsaktiviteter. Det er en fantastisk idé. Her er vi for å oppdra ansvarlige medieforbrukere. Leksjon 5. Reiseforberedelser. Perfekt.
Husker du noen snacks til flyturen? Ja, jeg tok med meg noen granolabarer og litt frisk frukt. Utmerket valg. Granolabarer er alltid en god snacks på reisen. Det trodde jeg. De er enkle å pakke og ikke for sølete. Absolutt. Er vi klare for et snekkangrep under flyturen? Helt sikkert. Litt drivstoff vil holde oss energiske. Jeg håper snacksene ombord også er greie. Vanligvis er det ikke det, men vi skal være forberedt i tilfelle. Like greit. Jeg ville hate å bare stole på de små kringlene. Ja. De kringlene metter aldri når man er sulten. Og la oss ikke glemme de beryktede flyselskapspeanøttene. De føles alltid som en erte, aldri nok til å mette deg. Nettopp. Med granolabarene våre er vi klare. Er det noen andre reiseting vi ikke bør glemme? Vel, jeg har hodetelefonene klare for litt god musikk. Flott. Musikk gjør alltid reisen morsommere. Jeg er enig. Har du lastet ned noen nye podcaster til flyturen? Ja. Jeg fant en fascinerende serie om verdens kulturer. Det høres perfekt ut. Å lære på farten er det beste. Enig. I tillegg hjelper det med å få tiden til å gå på lange flyreiser. Ja, sannelig. Her er en behagelig reise med alle våre snacks. Leksjon 6. Gleden ved utforskning. Denne byen er fantastisk. Det er så mye å se. Jeg er enig. Arkitekturen er fascinerende. Definitivt. La oss få mest mulig ut av sightseeing-eventyrene våre. Ja. Hvilke er de første stedene vi bør besøke? Jeg foreslår at du starter ved det historiske slottet. Jeg har hørt at utsikten er fantastisk. Det høres perfekt ut. Jeg gleder meg til å utforske området. Etter slottet kunne vi besøke det lokale kunstgalleriet. Flott idé. Jeg elsker å oppdage nye kunstnere og verkene deres. Og vi kan spise lunsj på en kafé i nærheten etterpå. Perfekt. Det er ingenting som å nyte god mat etter en lang tur. Nettopp. Jeg gleder meg alltid til å prøve lokale retter. Når vi snakker om retter, har du en favorittmat du håper å finne? Jeg er nysgjerrig på å prøve de berømte bakverkene her. De er et must. Jeg håper de er like deilige som alle sier. Etter eventyrene våre, la oss møtes i parken for en pause. Det hørtes herlig ut. Et avslappende sted å slappe av etter en travel dag. Jeg kan allerede se for meg å sitte på gresset og nyte utsikten. Og reflekterer over alle de fantastiske severdighetene vi har sett. Her er en dag fylt med utforskning og herlige overraskelser. Leksjon 7. Kulinariske eventyr. Jeg har tenkt på å prøve den nye oppskriften du foreslo. Jeg skal definitivt prøve det snart.
Jeg er spent på å høre hvordan det blir. Jeg holder deg oppdatert. Hva med deg? Vil du også prøve det? Absolutt. Jeg kunne trengt litt kulinarisk inspirasjon. Gi meg beskjed hvis du trenger noen tips underveis. Det setter jeg pris på. Hva er din favorittdel av matlaging? Jeg elsker kreativiteten som er involvert. Det føles som en kunstform. Det er det virkelig. I tillegg er tilfredsstillelsen av en deilig rett uslåelig. Nettopp. Hva liker du best når du lager mat? Duften. Det er alltid så behagelig når kjøkkenet fylles med lukt. Ja. Det gjør at alle er ivrige etter å smake på det du lager. Har du noen spesielle hemmelige ingredienser du liker å bruke? Jeg tilsetter alltid en klype muskatnøtt i suppene mine. Det overrasker alle. Det hørtes spennende ut. Det må jeg prøve neste gang. Du kommer til å elske det. Matlaging handler om å eksperimentere. Apropos eksperimenter, kunne du tenke deg å være vert for en matlagingskveld? For en utmerket idé. Vi kunne invitere venner og ha det gøy sammen. Ja. Litt vennskapelig konkurranse kan skape litt begeistring. Og massevis av muligheter for smaksprøver. Her er vi på vei til vårt neste kulinariske eventyr sammen. Leksjon 8. Viktigheten av punktlighet. Jeg tror det er best å komme i tide eller litt tidlig for å fullføre papirarbeidet. Absolutt. Å være punktlig setter den rette tonen for møtet. Det viser også respekt for alles tid. Nettopp. I tillegg gir det litt forberedelse å komme tidlig. Ja. Noen få øyeblikk til å samle tanker kan utgjøre en stor forskjell. Har du noen gang kommet for sent og følt presset? Dessverre, ja. Det kan være utrolig stressende. Jeg kjenner følelsen. Du kommer inn, alle er allerede opptatt. Og så må du ta igjen det tapte samtidig som du prøver å virke rolig. Det er en fin balansegang. Jeg foretrekker å unngå det scenariet helt. Jeg også. Når planlegger du å dra til møte i dag? Jeg planlegger å dra minst 30 minutter tidligere. Det virker lurt. Jeg skal sikte på det samme. Flott. Vi kan gjennomgå notatene våre sammen før det starter. Det høres nyttig ut. Samarbeid styrker alltid selvtilliten vår. I tillegg kan vi ta en rask kaffe på veien. Utmerket idé. En koffeinboost settes alltid pris på. Her er et hyggelig møte fremover. Skål for det. La oss gjøre et godt inntrykk. Leksjon 9. Samarbeidssuksess. Jeg tror denne nye prosjektideen kan være ganske nyttig for oss. Nettopp. Det virker som en vinn-vinn-situasjon for begge parter. Jeg er enig. Samarbeidet kan føre til større eksponering. Ja. Vi kan nå et bredere publikum hvis vi slår oss sammen.
Det er nettopp målet. Jeg vil se på å implementere det umiddelbart. Fantastisk. Hvilke steg planlegger du å ta først? Jeg vil utarbeide et forslag som tydelig skisserer ideene våre. Et godt strukturert forslag vil garantert hjelpe oss med å kommunisere visjonen vår. Deretter vil jeg gjerne samle tilbakemeldinger fra noen betrodde kolleger. God idé. De kan gi innsikt vi ikke har vurdert. Nettopp. Ulike perspektiver kan bare styrke vår tilnærming. Jeg er spent på å se hvordan dette utfolder seg. Jeg også. Det føles lovende allerede. Tror du at våre potensielle partnere vil være mottakelige? Jeg tror de vil. Ideene våre stemmer godt overens med oppdraget deres. Det er oppmuntrende. La oss forberede oss på en vellykket presentasjon. Ja. Jeg skal avtale et møte og holde deg oppdatert. Fantastisk. Jeg setter pris på initiativet og entusiasmen din. Takk. Sammen kan vi oppnå store ting. Her er vår samarbeidsreise videre. Skål for å bygge nye begynnelser og muligheter. Leksjon 10. Forberedelse til et eventyr. Jeg gleder meg til backpacking-eventyret vårt. De vakre landskapene kaller. Jeg er enig. Naturen har en måte å forringe sinnet på. Og det er så rimelig. Backpacking gir virkelig god valuta for pengene. Ja. Jeg elsker hvordan vi kan utforske så mange steder uten å tømme bankkontoen. Når vi snakker om det, hva med å pakke det viktigste? Har du laget en liste? Det har jeg. Jeg skal sørge for å ta med lette klær og slitesterke sko. Utmerket. Godt fottøy er avgjørende for komfort på stiene. Absolutt. Jeg planlegger også å pakke sovepose til camping. Bra tenkt. En varm sovepose kan utgjøre hele forskjellen om natten. Jeg bør heller ikke glemme en bærbar lader til telefonen min. Ja. Det er viktig å holde seg tilkoblet, spesielt for navigasjon. Hva med mat? Vurderer du snacks til turen? Helt klart. Jeg skal pakke med meg litt trailmix og proteinbarer. Perfekt. De snacksene er ikke bare drivstoff, men også deilige. Nettopp. Har du noen spesielle oppskrifter på campingmat? Det gjør jeg. Jeg planlegger å lage middager i foliepakker over bålet. Det høres herlig ut. Jeg elsker måltider som krever minimal rengjøring. Jeg også. La oss holde det enkelt og hyggelig. Her er en uforglemmelig backpacking-opplevelse fylt med vakre severdigheter. Leksjon 11. Maktens natur. Det er fascinerende å lære hvordan England ikke hadde absolutt makt tidligere. Ja, monarkiet var mektig, men det møtte mange begrensninger. Nettopp. Kongen var den mektigste mannen i landet, men han kunne ikke tvinge sin vilje helt gjennom. Det var innført kontrollmekanismer, spesielt fra Stortinget.
Ja. Utviklingen av parlamentarisk demokrati forandret alt. Det er interessant hvordan makt har endret seg gjennom århundrene. Absolutt. Monarker måtte forhandle med adelsmenn og andre innflytelsesrike personer. Kan du forestille deg spenningene i retten på den tiden? Jeg kan bare tenke meg det. Politikk må ha vært utrolig komplekst. Helt sant. Det handlet ikke bare om å herske, det handlet om å opprettholde relasjoner. Og noen ganger kan disse forholdene bli fiendtlige. Ja, en konge måtte være både en strateg og en leder. Hva tror du er lærdommene fra denne historiske konteksten? Jeg tror det lærer oss om viktigheten av samarbeid i styring. Absolutt. Makt bør balanseres for å forhindre misbruk. Nettopp. Historien viser oss at absolutt makt kan føre til tyranni. Her handler det om å forstå styresett og dets utvikling gjennom historien. Leksjon 12. Kostnadene ved bileierskap. Jeg fikk nylig vite at noen luksusbiler koster nesten $20,000 å kjøpe. Det er ganske mye. Det får en til å tenke seg om 2 ganger før man kjøper. Ja. Og så har vi driftskostnadene. Ja. Hva er de typiske utgiftene forbundet med å eie en bil? Jeg leste at det kan koste rundt $4,000 i år å drifte. Bare for vedlikehold, drivstoff og forsikring, antar jeg? Nettopp. Det hoper seg opp raskere enn man skulle tro. Derfor foretrekker noen offentlig transport eller sykler. Sant nok. Biler er også en betydelig forpliktelse. For ikke snakke om miljøpåvirkningen av kjøring. Ja. Det er et tema som ofte dukker opp i diskusjoner om bærekraft. Tror du folk blir mer bevisste på disse kostnadene? Jeg tror det. Mange ser ut til å utforske elektriske eller hybride alternativer. Elbiler kan være ganske dyre i starten, men de sparer drivstoff. Nettopp. I tillegg har de ofte lavere vedlikeholdskostnader. Det er en vinn-vinn-situasjon for både lommeboken og planeten. Ja. Har du noen gang vurdert å bytte til et elektrisk kjøretøy? Det har jeg. Jeg synes teknologien er fascinerende, men jeg er bekymret for rekkevidden. Det er en vanlig bekymring. Ladeinfrastrukturen er imidlertid i ferd med å bli bedre. Sant nok. Det virker som et godt tidspunkt å vurdere alternativer. Her er informerte valg og fremtidens transport. Leksjon 13. Pakking for eventyr. Hva med personlige eiendeler som klær? Har du pakket alt du trenger? Ingen personlige eiendeler. Jeg trenger ikke å ta med ekstra klær denne gangen. Virkelig? Er du sikker på at du vil være komfortabel uten dem? Ja. Jeg foretrekker å reise lett. Det gjør ting enklere. Det er en god strategi. Jeg pakker ofte for mye og angrer på det senere. Nettopp.
Hvor mange par sko tok du med deg? Bare 2. En for uformelle utflukter og en for fotturer. Smart valg. Variasjon er nøkkelen, men vekt er også en faktor. Jeg er enig. Jeg kan tenke meg at tursko kan ta mye plass. Det kan de, men de er essensielle for eventyrene våre. Hva med klær? Tar du bare med deg det aller nødvendigste? Ja. Noen få antrekk til forskjellige anledninger vil være tilstrekkelig. Jeg burde følge ditt eksempel. Det er alltid et ork å bære for mye. I tillegg gir oss mer plass til suvenirer. Det er et fantastisk poeng. Jeg kan aldri motstå en god suvenir. Det kan ikke jeg heller. Vi må ha litt plass i bagasjen vår. Her gjelder det å reise lett og skape verdifulle minner. Leksjon 14. Valgenes reise. Du gjorde det du trodde på, og noen ganger er det riktig, noen ganger galt. Ja, hvert valg vi tar former reisen vår, ikke sant? Absolutt. Det er en del av læring og vekst. Jeg reflekterer ofte over avgjørelsene mine. Jeg skulle bare ønske jeg hadde visst noen ting tidligere. Det er en vanlig følelse. Etterpåklokskap gir oss klarhet. Ja, sannelig. Om vi bare hadde hatt en krystallkule til å se resultatene. Det ville gjort livet mye enklere. Men hvor skulle eventyret være da? Sant nok. Det er usikkerhetene som gjør livet interessant og uforutsigbart. Og disse usikkerhetene fører oss ofte til uventede muligheter. Nettopp. Noen av mine beste opplevelser kom fra avgjørelser jeg nølte med å ta. Jeg kan relatere. Det kan være givende å gå ut av komfortsonen. Ja. Selv om det fører til feil, lærer disse feilene verdifulle ting. Og hver lærdom hjelper oss med å navigere fremtidige utfordringer klokere. Husker du en gang du måtte ta et vanskelig valg? Ja, det gjør jeg. Jeg måtte velge mellom 2 jobbtilbud en gang. Det høres vanskelig ut. Hvordan bestemte du deg? Jeg fulgte magefølelsen min, til slutt viste det seg å være det riktige valget. Det er oppmuntrende. Å stole på seg selv kan føre til gode resultater. Nettopp. Her handler det om å tro på oss selv og våre valg. Leksjon 15. Forberedelse til et måltid. Det er lurt å forberede lettbedervelige varer på forhånd. Absolutt. Det er et smart trekk for å unngå stress i siste liten. Nettopp. Jeg skal sørge for å hakke grønnsakene i dag. Det vil spare oss tid i morgen. Liker du å lage mat med ferske ingredienser? Jeg elsker det. Ferske ingredienser forsterker alltid smaken på retter. Jeg er enig. Hvilke grønnsaker planlegger vi å bruke? Jeg tenkte på paprika, squash og cherrytomater. Fantastisk. De vil utfylle pastaen vakkert. Og vi må ikke glemme urtene.
Fersk basilikum og persille er essensielt. Ja. Friske urter kan løfte ethvert måltid til neste nivå. Når vi snakker om ferske varer, hvor raskt bør vi kjøpe ingrediensene? Jeg anbefaler å kjøpe dem dagen før, bare for å sikre at de er friske. God idé. Jeg skal legge det til på handlelisten min. Hvilke andre forberedelser bør vi vurdere? Vi bør også dekke bordet tidlig. Det setter en hyggelig tone. Sant nok. Et pent dekket bord bidrar til atmosfæren under middagen. Jeg gleder meg til denne middagsselskapet. Jeg også. Det blir en herlig kveld med god mat og godt selskap. Her er en vellykket middagsforberedelse. Leksjon 16. Joggesko og komfort. Jeg kjøpte nylig et par veldig komfortable joggesko til hverdagsbruk. Og ja, hva er det? Hvilket merke valgte du? Jeg valgte et populært merke kjent for sine polstrede såler. Det er alltid et godt valg. Har de noen unike funksjoner? Ja, de har pustende nettingmateriale, som er fantastisk for varme dager. Det høres perfekt ut. Hvordan er de sammenlignet med dine tidligere sko? Mitt forrige par føltes som å gå på murstein sammenlignet med disse. Å gå på murstein? Det høres ganske vondt ut. Det var som en treningsøkt i ubehag. Jeg savner ikke de skoene i det hele tatt. Jeg kan bare forestille meg det. Komfort er viktig, spesielt for daglige aktiviteter. Absolutt. Jeg hadde dem til og med på en lang tur forrige helg. Holdt de seg bra på tun? Det gjorde de. Føttene mine føltes kjempebra, noe som er en hyggelig forandring. Du må ha sett ganske stilig ut også. Jeg prøvde å være stilig, men komfort var min prioritet. Noen ganger kan stil og komfort gå hånd i hånd. Ja. Jeg tror kanskje jeg har funnet den perfekte balansen denne gangen. Planlegger du å få noen andre farger? Definitivt. Jeg vurderer et par i sterkt rødt for variasjon. Det hadde vært dristig. Perfekt for å skille seg ut. Jeg er enig. Enhver joggeskokolleksjon fortjener et fargeinnslag. Du vil inspirere andre til å prioritere komfort fremfor stil? Det er målet. Alle fortjener å føle seg bra på beina. Leksjon 17. Oppdage herlige gleder. Har du noen gang smakt noe fra et lokalt bondemarked? Jeg tror kanskje jeg har gjort det, men jeg er ivrig etter å høre dine anbefalinger. Den ferske frukten er helt fantastisk. Jordbærene her er søtere enn noen jeg noen gang har smakt. Det høres herlig ut. Hva annet tilbyr de? De har håndlagde oster som passer perfekt til jordbærene. Det er en kulinarisk paradis. Så interessant. Jeg liker oster. Hva er din favorittsort? Jeg liker spesielt godt geitost. Den har en sirlig smak som er rett og slett himmelsk. Det må jeg smake på neste besøk. Er det noe annet du anbefaler?
Absolutt. Honningen som selges her er produsert av lokale bier. Det er som flytende gull. Honning fra lokale bier? Det er en unik godbit. Hvordan foreslår du at jeg bruker den? Du burde dryppe den over varmt brød. Kombinasjonen er fantastisk. Jeg kan allerede se det for meg. Finnes det en lokal spesialdessert som er verdt å prøve? Ja. Det finnes en pai laget med sesongens frukt. Den er ofte utsolgt innen middagstid. Det høres uimotståelig ut. Jeg skulle gjerne prøvd det. Hvordan sørger du for at du får en? Kom tidlig. Stol på meg, det er verdt innsatsen. Det tipset skal jeg absolutt huske. Har du planer for vår neste kulinariske oppdagelse? Jeg tenkte vi kunne utforske de salte rettene neste gang. Salvori høres utmerket ut. Hva tilbyr de i den kategorien? Det finnes håndlagde pølser som er rike på smak. Du kan ikke gå glipp av dem. Pølser? Nå er jeg oppriktig nysgjerrig. Hva passer godt til dem? Du må prøve dem med sennep. Det forsterker smaken på en nydelig måte. Jeg elsker sennep. Denne reisen er i ferd med å bli et herlig kulinarisk eventyr. Ja. Hvert besøk byr på nye overraskelser. Er du klar for en ny smaksopplevelse? Leksjon 18. Kunsten og bokmerket. Har du noen gang lurt på hva du skal gjøre med alle de ekstra klistremerkene? Det har jeg i hvert fall. Jeg finner klistremerker overalt. Hvorfor ikke lage bokmerker av dem? Det er en morsom og kreativ løsning. Det høres herlig ut. Hvordan kommer du i gang med den ideen? Først må du samle materialene. Du trenger kartong og dine favorittklistremerker. Jeg skjønner. Hva med å kutte kartongen? Finnes det en spesifikk størrelse? Vanligvis kutter jeg mine i rektangler som er omtrent 2 tommer brede og 6 tommer høye. Det er en perfekt størrelse. Og hvordan fester du klistremerkene? Bare dra dem av og legg dem på kartongen. Det er enklere enn du tror. Vil du anbefale noen spesifikke temaer for bokmerkene? Absolutt. Temaer som natur, sitater eller til og med kjæledyr kan gjøre dem mer interessante. Hva om jeg har for mange klistremerker? Kan jeg kombinere flere temaer? Ja visst. En blanding kan skape et unikt og lekent utseende. Det er en fantastisk idé. Hva gjør du etter at du har dekorert bokmerkene? Når de er dekorert, laminerer jeg dem for å gjøre dem mer holdbare. Genialt. Det vil også hindre at klistremerkene flasses av, ikke sant? Nettopp. Det er et morsomt prosjekt som resulterer i flotte bokmerker. Jeg gleder meg til å prøve å lage noen selv. La meg få vite hvordan de blir. Jeg vil gjerne se kreasjonene dine. Det skal jeg. Kanskje vi kan bytte bokmerker etterpå? Det høres ut som en utmerket plan. Det blir en morsom utveksling. Jeg gleder meg allerede. Bokmerkedekorering blir min nye hobby.
Jeg tror du vil nyte hvert øyeblikk av det.